Oppgave 306b. Løs ved regning dette ligningssettet. Og det det her betyr er å finne x-en og y-en som tilfredsstiller disse ligningene. Altså, finn x og y. Og fra kompendiet og teorien så vet vi da at når vi har et ligningssystem, så har vi disse tre mulighetene. Altså enten så er det en entydig løsning, uendelig antall mange løsninger, eller ingen løsninger. Og her har vi like mange uavhengige ligninger som det ukjente. Altså, da er det en entydig løsning. For vi har altså en, to ukjente, x og y, og to ligninger. Og disse her ligningene er lineært uavhengige. Og da vet vi fra teorien at det er en entydig løsning. Det betyr at det finnes eksplisitte og entydige løsninger til x og y. Så la oss prøve å finne disse løsningene. Det første vi ser er å prøve å stirre litt på disse ligningene her nå, og se om det er noen forenklinger vi kan gjøre. Og siden det er brøkk, så er det ofte litt vanskelig, så vi prøver å kvitte oss med brøkkene. Og da ser jeg at vi har delt på 6 der, delt på 6 der, og der har vi dessverre bare delt på 2. Men hvis vi tar og ganger med 3 for å få fellesnevner, og da må vi gange med 3 oppe og nede, da har vi 2 ganger 3 som er 6, altså da har vi 6 der, 6 der og 6 der. Og da kan vi bruke den regelen som vi har lært om i kompendiet, nemlig at når vi har en fellesnevner, så det er det bare å sette den fellesnevneren på en stor brøkstrekk, og så summerer vi a pluss c. Og da ser vi det at det vi kan gjøre her da, er å gange med 6 på begge sider av ligninga, altså om du vil, venstre side lik høyre side, og så ganger vi med 6 der, og så ganger vi med 6 der. Og når vi gjør det på den nederste ligninga, hvis vi kaller den ligning 1 og den ligning 2, hvis vi ganger med 6 på begge sider på ligning 2, så vil den, den og den strykes, og vi står igjen med bare det som står oppe. Så la oss bare regnskrive disse ligningene her igjen. 2y, den kan vi ikke gjøre noe med da. Den øverste ligningen, så den bare skriver vi opp igjen. Mens nå slipper vi den 6-eren, og vi står igjen bare med dette. 3y minus 15 pluss 3 ganger 3 er 9 er lik. Står det minus 3x minus 4. Og da er det særdeles viktig at vi husker på at det står minus 3x minus 4 med en parentes på. Det er helt avgjørende. Så har jeg forenklet litt, og da er det to måter å løse et ligningssystem på av denne typen. Og hvis du går på side 46 og 47 i kompendiet, så er det en metode som heter innsettingsmetoden. En annen metode som heter addisjonsmetoden. Og du kan velge om du vil gjøre det på den ene eller andre metoden. De er like bra begge to. Jeg foretrekker denne og bruker innsettingsmetoden når jeg løser denne ligningssystemet som vi nå ser på, 306b. Det jeg nå gjør, det er å prøve å løse x alene, slik at jeg får x alene på den ene ligningen og setter det inn i den andre. Det er det innsettingsmetoden går ut på. Så da prøver vi da å bare få x alene på denne. Og da flytter jeg den, alle x'ene på venstre siden. Og alt det andre, altså det her, på den siden. Og da får vi. Den 3x'en der, den overlever jo. Og så flytter jeg den 4y'en over der nå. Og da får jeg 4x'en over på andre siden. Og da får jeg minus 4x er lik. Minus 8 er på rett plass, mens den skal på andre siden, og da får jeg minus 2y. Så må jeg også ta med meg den ligningen der, som er 3y minus 15 pluss 9. Det er jo det samme som pluss 6, er minus 6, er lik, og så følger jeg opp tar bort så parentesene her, da blir det minus 3x. Minus og minus gir pluss 4.
Ok, da har vi kommet så langt. Så går vi videre og ser at 3 minus 4, det er det samme som minus x. Er lik minus 8 minus 2y. Og så kan jeg prøve å få y alene på denne da. Og da kan jeg flytte denne over. Og da får jeg 3y er lik. Når den skal over så blir det pluss 6 minus 3x pluss 4. Og det jeg da kan gjøre her, det har jeg en minus der, minus der og minus der. Og da kan jeg gange med minus 1 på begge sider. Altså a la den her, men minus 1. Og da blir det pluss, pluss og pluss der nå. Med andre ord. Vi får x er lik 8 pluss 2y. Og den her blir fortsatt 3y er lik minus 3x. 6 pluss 4, det er 10. Og da ser vi det at den x'en der, den kan vi sette inn dit nå. Altså i stedet for x er jo det her, så kan vi sette 8 pluss 2y inn hit nå. Og da får vi. Og det er derfor det kalles innsettingsmetoden. Innsetting. Og da får vi. 3y er lik minus 3 parentes 8 pluss 2y pluss 10. Og da får vi 3y er lik minus 3 ganger 8, det er minus 24. Minus 3 ganger 2y, det blir minus 6 ganger y pluss 10. Så flytter vi alle y'ene over på andre siden. Og da får vi 3y pluss 6y er lik minus 24 pluss 10. Så legger vi sammen det her. 3 pluss 6, det blir jo 9y er lik. Minus 24 pluss 10, det er jo lik minus 14. Så deler vi på 9 på begge sider. Det blir jo akkurat sånn som det her, bare at vi tar altså venstre side eller høyre side. Dele på 9 der, og da må jeg dele på 9 der. Og da får vi del på 9, del på 9. Og da stryker vi den mot den. Og vi får y er lik minus 14 del på 9. Da har vi funnet y'en. Og da kan vi bare sette inn den verdien innenfor x, for vi har jo at x er lik dette. Med andre ord. Innsatt, her er navnet innsettingsmetoden, vi har at x er lik, altså 8 pluss 2y er lik 8 pluss 2, og i stedet for y så setter vi inn det der, for det har vi nettopp funnet, minus 14 delt på 9 er lik, og det er jo det samme som og så da ser vi at vi har 9 der, og for å få fellesnavnet så ganger med 9 og deler med 9 minus, for at 2 ganger denne blir 2 ganger 14 delt på 9 er lik, og så kan de sette inn det her og får 8 ganger 9 minus 2 ganger 14, det er 44 delt på 9. Med andre ord, vi har nå funnet x'en og y'en som løser det ligningssystemet som vi har sett på. Og da kan vi spørre oss selv, er det her riktig eller er det galt? La oss teste. Test. Hvis det her er riktig, da må disse ligningene her være oppfylt. Det må være oppfylt for den x'en og y'en som vi har funnet. Det betyr at venstre side, når vi setter inn x og y her,
så må venstre side av denne ligningen være lik høyre side av denne, og tilsvarende for denne ligningen. La oss teste. Venstre side er lik. Så prøver vi denne først. 2 ganger y pluss 3 ganger x er lik. 2 ganger y, og y-en vår er minus 14 delt på 9, pluss 3 ganger x, som er 44 delt på 9, er lik. Og nå kan vi bruke kalkis på det her. Da vi tar bare og deleter skjermen først. Og så prøver vi. 2 ganger parentes minus 14 nideler, minus 14 delt på 9, parentes slutt, pluss 3 ganger 44 delt på 9. 3 ganger 44 delt på 9. Og da får vi et desimaltall. Og når vi får et desimaltall, så kan vi bruke denne knappen der, F går over til D, for å få det på brøkform. Og da får vi 104 delt på 9. 104 delt på 9. Så det var venstre sida. Så tar vi høyre sida, som er 4x minus 8, altså 4x minus 8 er lik 4 ganger x, og x er 44 delt på 9, minus 8, og så setter vi inn det i kalkisen og får 4 ganger 44 delt på 9, minus 8, execute, da får vi dette svaret. Trykker vi på denne knappen, F, pil, D, og får det på brøkform, som igjen er 104 delt på 9. Altså det samme, både på venstre side og høyre side. Da har vi vist at denne venstre side er lik denne høyre side for vår x og y, som vi har funnet. Så det ser ut å stemme. Og det eneste som gjenstår da, det er å teste det samme her, for å sjekke at denne venstre sida og denne høyre sida er lik for verdi av x og y. Og det kan vi også gjøre. Så la oss gjøre det eksplisitt. Da får vi venstre side er lik 3y minus 15 pluss 9. Og da ser vi at vi har bare tatt, vi ser bare det som er på telleren, fordi at vi har en fellesnevner. Og det er lik 3 ganger y. Og vår y, det var minus 14 delt på 9, minus 15 pluss 9. Da setter vi det inn i kalkisen og får 3 ganger parentes minus 14 delt på 9, parentes slutt, minus 15 pluss 9. Så tar vi det på brøkform ved å trykke på den, som blir lik minus 32 tredjedeler. Da har vi gjort venstre side av denne ligningen. Så tar vi høyre sida, som er minus parentes 3x minus 4, og her er helt avgjørende å ha parentes, for når den minusen står foran brøkken der, så må vi ha parentes slik som dette, og vi får altså minus 3x pluss 4. Og da kan vi sette inn det her, minus 3 ganger x, og vår x, det var 44 nideler. 44 nideler pluss 4 er lik. Så bruker vi kalkis, som er minus 3 ganger, skal vi se, minus 3
gange 44 delt på 9 pluss 4. Det blir dette tallet, som vi ser det samme tallet som vi stod. Og hvis vi da bare vil ha det på brøkform, så trykker vi på denne knappen, f-pil d, som er minus 32 tredeler. Og da har vi funnet at også venstre side og høyre side av denne ligningen er lik, og da vet vi med sikkerhet at, hvis vi har gjort rett i testen her, at dette og dette, altså x lik 44,9 og y lik minus 14,9, det er den faktiske løsningen av dette ligningssystemet.